Hei! Jeg skal nå ta og vise en litt forkorta versjon av denne nettforelesningen vi har hatt. Ja, og da skal jeg ta for meg dimensjonering av en betongbjelke. Her ser dere at jeg har tegna opp det samme som dere hadde. Det er da et utsnitt. Betongplata er da 6 meter lang, og bredda er da 4 meter. Og så er det da et dekke, en betongdrager da, som skal bære hele greia. Nyttelasta er på 2 kilo newton per kvadrat, og tykkelsen på dekket er 200 millimeter. Og vi skal da dimensjonere bjelken. Eksponeringsklassen har vi satt da til XC1, 50 år. Og det gir da, for 50 år så er minste overdekning 15 millimeter, og så må vi ha 10 millimeter avvik. Så vi har en totalt nominell overdekning på 25 millimeter. Betongen er B35, og det betyr da at det er 35 newton per kvadratmillimeter. Så når vi tar og finner den dimensjonerende strykkfastheten, så må vi gange med 0,567, så blir det da 19,8 newton per kvadratmillimeter. Vi skal nå begynne å regne ut lastet. Og som vi ser, så er jo det her da et utsnitt fra kanskje et større dekke, og lastbredden er da 4 meter. Så det vi gjør, det er det at vi ser da på nyttelast og egen last. Og så deler vi det opp. Og så har jeg da i denne oppgaven, så har jeg regna, ja, tatt en vekt, rett og slett, bare for å få vekt av bjelken. Og så har jeg tatt litt i, at jeg sier det at bjelken tverrsnittet er 350 millimeter bredt og 400 millimeter høyt. Og så regner jeg ut hva det utgir da i kilonewton per meter. På dekket så ganger vi da med tykkelsen og lastbredde, og får vi 20 kilonewton per meter. Hvis vi nå ser på egenlasten før. Og på dekket får vi da 3,5. Nyttelasta ganger vi med lastbredda på 4 meter, og får 80 kilonewton per meter. Da får vi, som vi ser på bildet her, så får vi da en sammensetning at egenlasta totalt er 23,5 kilonewtonmeter, og nyttelasta er 8 kilonewton per meter. Spennvidde har vi da satt til 5800 millimeter, i og med at dekket er, vi regner med at spennvidda er da midt på en mur da. Så setter vi det her inn i lastligninger 610A og 610B. Og så ser vi det at de er helt like, bare det at det er andre faktorer på det her. Sånn at 610B gir jo da den største lasta på 40,2 kilonewton per meter. Det vi nå skal sjekke, det er det at vi skal se litt på betongens momentkapasitet, som dere ser på disse her nede. Den skal liksom alltid være større enn det utøvende momentet, som er på høyre av denne vektstanga. Og som dere ser, så er det jo da en formel der som er skrevet opp på begge sider. Du ser på det utøvende momentet, så er det ingeniørformelen QL i andre delt på 8, som er for jevnt fordelt last. Og momentet finner vi da på midten, og vi ser da under på den figuren der at det er en momentdiagram. Betongens momentkapasitet er da angitt med formelen 0,275 ganger FCD, altså den dimensjonerende strykfastheten, ganger bredda på tversnittet, ganger denne D-en i andre, som vi skal se på litt senere hva det er. Men så gjør vi en forenkling. Vi sier det at
vi skal liksom regne ut det, så sier vi det at betongens momentkapasitet er lik det utøvendes momentet, og da får vi den følgende formel at som du ser her, og så regner vi ut det igjen da. Og momentet kan vi da, utøvende momentet kan vi da regne først ut, og det ser vi det at den er utifra det forrige bildet, så hadde vi 40,2 kilonewton per meter, som var det største lasta, gange med spennvidden i andre delt på 8, og så får vi da 169 kilonewton meter. Nå utnytter vi hele betongtversnittet. Det igjen får vi da utifra at vi snur på ligninga, og så får vi det at D-en må minst være da 297 millimeter. Da har vi muligheter for å tegne opp det her, lage en helt enkel skisse. Som dere ser her, så er D-en, det er avstanden fra midt i strekkarmeringa og opp til toppen. Så har vi noe som heter Z, som vi skal se litt på senere. Den er alltid mindre enn D-en. Den er i dette tilfellet 0,835 ganger 297, altså 248 millimeter. Og vi vet at bredda er 350 millimeter, og vi vet at den nominelle overdekningen må være minst 25 millimeter. Så vi skal da finne høyda. Og nå har vi da muligheter for å regne ut armeringsarealet. Da ser vi det at formen for armeringsareal er da MED, altså det utøvende momentet delt på FYD ganger Z, som er den avstanden fra senteret av armeringen og opp til trykket her. Altså trykkson rett under overflata. FYD har noe med armeringen å gjøre. Den er da den dimensjonerende fastheten for flytespenninga for armeringa, og der deler vi på materialfaktor 1,15, og så får vi da 434. Z-en er, som vi sa tidligere, 0,835 ganger D. Setter vi inn i det her, så får vi da 1570 kvadratmillimeter. Vi ser nå at vi kan gå inn i en armeringstabell, og så ser vi det at hvis vi går på en diameter på 20 mm på jernet, så får vi da utifra 5 jern, får vi da 1570 mm. Så vi hadde jo utrolig flaks at vi fikk akkurat samme verdien. Men vi må nå også se litt på heft. Og vi har da valgt 20 millimeter. Og der er det sånn at heften sier det at det skal være den maksimale avstanden av den nominelle overdekningen, eller 10 millimeter. Så i dette tilfellet så vil det bli Ø20, pluss 10 millimeter, altså 30 millimeter, og vi hadde 25 millimeter, så vi kan ikke ha 25 millimeter. Vi må øke overdekningen til 30 millimeter. Her har vi da satt en, her regner vi nå ut hva den høyden må bli. Sånn at tidligere så kan du si når vi bare hadde 25 millimeter her oppe, så regner vi høyda på, ikke sant, vi går her da, 297, pluss halve jernet som er Ø20, altså 10 millimeter, pluss bøyla som er 8 millimeter, pluss den nominelle diameteren som vi hadde tidligere før vi så på heft 25 millimeter, så får vi 345. Da runder vi oppover til 350 millimeter. Og
da ser vi det at vi får litt grann, da får vi egentlig økt høyda på D-en fra 297 til 302. Og da får vi, i og med at vi da øker overdekningen til 30 mm, så får vi da 30 mm overalt. Og så får vi også da en annen verdi også. Vi får da en avstand fra den her strekkarmeringen opp til en trykkarmering, som vi skal se litt grann på senere når vi da skal ta og regne litt grann på bøyleavstand som vi må ha. Så i dette tilfellet så har vi valgt 350 mm ganger 350 mm. Setten som dere ser her er da 252, og så ser vi det at den store pilen her angir da trykkson for sett. En annen ting vi må passe på nå er da om det er avstand mellom hjernene her, altså AH. Og den sier da, standarden sier da at avstanden må være maksimalt 2 ganger Ø20, altså den stangdiameteren, eller største tilslag pluss 5 mm, eller 20 mm. I dette tilfellet så er det 2 ganger Ø20 som er størst. Og da må vi regne fysisk på det her, hvor stor avstand det blir. Her tilfellet så har jeg regnet ut tidligere at avstanden er over 40 mm. Så tar vi da en sjekk på det her, så dere ser et bilde, sjekk. Så tar du da, og så ser vi da på D-en, 302, pluss halve strekkarmeringen, altså 10 mm, for vi står midt inn i halve strekkarmeringen, pluss bøyler, som er 8 mm, og pluss overdekninger. Og så ser vi det at vi får da 350 mm. Vi må nå ta den aller siste sjekken, og det er det der med om den betongens momentkapasitet er større enn det utøvende momentet. Det er en veldig viktig sjekk vi må ta for å regne det ut. Og hvis den ikke er større, hvis det utøvende momentet er større, så vil vi få brudd oppe i betongen. Så da, for å hindre det, så kan vi sette på mer trykkarmering for å utligne det. Men det gjør vi ikke i dette tilfellet. Det er muligheter å gjøre det. Så da setter vi inn i denne formelen 0,275 ganger den dimensjonerende trykkfasett for betongen, ganger bredda av tversnittet, og ganger med denne D-en. Og så ser vi det at vi får da 173,8 kN mot det utøvende momentet som er regnet tidligere, som er 169, så da er det OK. Så ser vi litt på bøyleavstand, og dere husker at vi hadde denne H-merket, så den sier at minimum bøyleavstand ifølge standarden skal være da 0,6 ganger denne H-merket. Og da får du 152,4, altså da runder vi ned til 150 mm. Men det skal også regnes manuelt på det her, men det går under skjærspenning, og det skal dere få lære litt mer om senere. Men det her er minste krav i hvert fall i standarden. Så er det sånn at det er en del mer ting vi må sjekke. Vi må sjekke minimumsarmering. Og som vi husker så var armeringsmengden 1570, og vi ser det at utifra denne formelen som vi har, så ser vi det at minimumsarmeringen er langt under. Jeg kan bare forklare litt på denne formelen. FCTM, det er midlere strekkfasthet for B30, og den er 3,2, og det er jo bare nesten en tiendedel av trykkfastheten. FVK er da armeringsjernets flytegrense.
BT er da bredda, og D-en, som vi husker, det er 302 millimeter. Men vi må også sjekke en annen ting, og det er maksimal armering. Og den skal være 0,04 ganger betongtversnittet, altså AC. Og det ser vi det at verdien her er 4900, så vi er under det også. Så da er det egentlig, har vi da sjekket alt det vi må gjøre.